Blant annet noe som heter beta-intrygg og farmer og sånt, som er veldig sunt for vår helse. Det stimulerer immunsystemet vårt blant annet, og det hjelper veldig mye mot ved behandling av kreft og sånt. Så det er mye sunt i sånt. Kreft og sånt. Så gjelder gulrøter. De er jo da fulle av beta-karotener, som vi har fått masse sånn for våre A-vitaminer som vi trenger på synet vårt. Vi har fått broccoli og antioxidanter som hjelper mot diverse varianter av sykdommer fra det vår vitenskapelige litteratur har vist oss. Blant annet så har jo en kollega av oss vet jo fryktelig mye om det. Og det var en veldig bra poster for de som ikke så det, om hva som finnes i rognebark av sånne type stoffer, så derfor gå tilbake igjen og så lese hva som sto på posteren om det når jeg kommer hjem igjen. Men det har i hvert fall veldig mye sunt der. Timian er jo da full av eteriske oljer som stimulerer appetitten igjen, så vi har fått masse magesaft for å fordøye dette veldig godt. Så det var hovedretten vår. Vi har fått en dessert med masse nydelige frukter, og nei, jeg glemte rødvinen. Det må jeg jo ikke glemme. Fordi at helt fersk vitenskapelig litteratur viser at i rødvin så finnes det altså et polysakkarid som heter rhamnogalacturonan 2, så det må dere lære, det er veldig godt. Og dette rhamnogalacturonan 2, det er et veldig konservert molekyl som finnes også veldig mange andre steder, men det at det er løselig rødvin er veldig spesielt. Og dette her er også veldig viktig når det gjelder å stimulere immunsystemet vårt. Så det er fryktelig mye da i vår rødvin også som er viktig for vår helse. I tillegg til alle disse her flavonoidene som vi har i rødvin, som også har antioxidantaktiviteter og sånt. Så rødvin er veldig sunt for oss. Og desserten vår, den skal vi da ikke glemme. Jeg skal ikke si så veldig mye om variantene, men vi hadde jo noen blåbær oppi der. Og de er jo også da veldig bra for synet vårt. Spesielt nattblindhet og litt grann sånn, så blåbær skal man spise masse for å unngå problemer med nattblindhet. Så er det da kardemomme og kanel, hva er det i denne her nydelige sånn bonde som var en slags kjeks eller hva jeg skal kalle det på. Og det er jo også sunt for oss å fordøye alt det vi spiser. Så vi har i det hele tatt fått et fantastisk sunt måltid. Og vi burde jo spise mye mer av alle disse variantene. Så jeg synes at vår tinne Anne har valgt ut en fantastisk sammensetning for at vi skal bli veldig sunne og friske alle sammen. Så jeg vil få lov til å takke veldig mye for dette utmerkende måltidet som vi har fått. Og den beste måten å avslutte et farmasøytisk godt måltid med, det er å stå opp på stolene og synge om gamle klangbøker. Så foreslår jeg at vi gjør det, og da heter det sånn, og så har vi fått beskjed om Kristus, alle må ta av det skoene. Er det bare siste vers? Og så må jeg bare gjøre det til at det er siste vers vi står på skolene. Siste vers. Siste informasjon er siste verset, så står vi på stolene, og så tar vi av skoene alle sammen, og da går det veldig greit. Ja, det er Snart Kristus kommer.
var i språkdagens herreste år. Vi rann kvart og vi sa det gud under denne herlige år. Vi gjorde oss så fremst, vi vil dans, vi hoppet og slått. De som tror de får noe mer å spise nå, de har tatt feil. Så vi snakker bare et hyggelig måltid, og vi vil fortsette kvelden i de små timer, eller så lenge man måtte holde ut. Da går vi over i rommet her, og så har vi også et orkester som vil ta vare på oss, og det er et enormt dansegulv for alle unge. Takk for et hyggelig måltid. Hvordan definerer du unge? Alle oss med det stedet. Ikke sant, Gud? Det er klart. Det er klart. Alle skal spise gulrøtter, ikke sant? Ja, det er bra.